du må se her på kamera, ok? Jeg skal danse for deg. Skal danse når jeg tar musikken på. Hvor mye skal du betale? Du får middag på McDonald's. McDonald's? Du får McDonald's. Sier du får en kamera McDonald's? Ukas låt er Do It All Night. Den har jeg valgt fordi jeg liker den ganske godt. Jeg pleier å høre på den før kamper. Den tenner meg litt. All pretty's in the building. Get your hands up. I know you know this one. We taking it back. We bringing it in 2012. This is what we do. If you came to have a good time with Darius and Ringling. Room boys. Room boys. Det blir middag. Du skal få den største buffen.